Hjertelig takk, de mest garva punkerne. Jeg hørte at det var to forskjellige sanger, ikke sant? Nå det jo rett og slett sånn at vi I 2013 kom til skade for å gi ut et julealbum. Shit happens. Vi gjorde det ikke så hyggelig da, det veier opp litt rann. Det Rudolf is a drunk, så da tenkte vi at vi kan spille låta Rudolf is a drunk, men jeg må skåle først da faen. Kan ikke synge med drit av regnstyr uten å ta skjul. Aldri har sagt før. Trommisen trenger lyd I mikrofonen sin. Skjønner den forrige trommisen hadde, kunne vi ikke la synge. Selv om kan synge, det jævlig. Pussy greier! Nei, nei, nei! Ja, mens vi venter så kan vi jo fortelle noen vitser om Frank. Frank så gammel at han en gang pulte en god selv. Nå fikk jeg kjapt comeback fra Tromisen, bare drit det med linken akkurat nå, bare for å synge meg litt. Ja, vent litt, vi må bare introdusere denne sangen, fordi alle har hørt om tregrepspunk, men de tar det et skritt videre, to grepspunk, fuck it! Thank you.
Da kan vi endelig synge julesanger igjen. Fordi jeg var litt frekk i kjeften, så vi hadde ikke et julealbum som ikke var noe gladalbum. Nå så vi et helt forbannet riktig med unntak av én sang. De oppdaget litt for sent at den var glad. Så den på plata. Helvete, få opp med deg! Vi spiller den i stedet. Christmas night, og hvor koselig det med jul for barna. Yeah.
låtene sånn ikke engang i år engang, så det faktisk... Fuck it, nå kommer en ordentlig ny, selvfølgelig ikke klar låt, men en låt om hvor jævla slitsom jul er. Som heter Christmas Christmas og handler om alt det du skal gjøre, altså jul er en feiring, men det er en jobb. Der er det. That's what it is.
det greia fungerer, ja. Nei, nå har vi kommet til julesang igjen, folkens. Faen hvor det går! Denne heter Give Me My Presents. Selvfølgelig, den skal du nynne på når du går og andre gjør julegaver til drittunga. Som aldri fornøyd. Yeah.
liksom, det er bare litt...